Jepsi pepsi, da jeg begynner Minnesundbrua igjen. Det er litt regn i lufta, men det blåser ikke mye. Vi skal prøve, det er faktisk vi i dag. Her står selveste Ikvisk fra Fiskekompisene. Han er litt artsfisker i dag, igjen. Han er jo det han er. Så han skal fiske... Hva heter det, Rune? Nipikka stingsel. Så... Kato, gå for litt ørret eller harr. Kaste litt duo, så får vi se. Da har vi Marco da, kanskje vi skal prøve det. Skal vi høre med selveste hva han skal fiske for? Gjengfisk fiske for noe i dag? Det blir mark. Ja, men hva skulle du fiske etter? Nei, jeg skulle se om det var noen nipigga stingsel her da. Det var det det heter, ja. Nipigga stingsel. De er ikke svære, men det er en ny art i år for deg. Så får vi se. Ja. Det er jo fint her nå da. Det er litt vind, men vi... Plutselig så blir det fisk. Larsen fisken! Det er ikke noen ny... Pigga stingsel, dette i hvert fall, det er klart. Deilig! Det er en harr, tenker jeg. Kjenner det. Kan være en ørret, men jeg tror det er en harr, da. Så deilig! Skal vi se her. Hva er nå dette? Oi, se den fine harren! Det er feit kabbe, det! Det er feit kabbe, det! Jeg har byggvis en fisk til. Nå tar vi grunnplassen av den. Se hva det er. Her er den harre til. Jeg er spent. Her er den her stor. Ser stor ut. Hæ? Harve? Ørret dette! Svær ørret! Nydelig! Se den ørretten! Nei, Larsen. Ta den inn. Se den her ørretten. Fy flate! Dette var litt av en tur. Det har vært litt misfunnet, tror jeg, men... Nei. Sånn, driver jeg ikke med. Skal vi se. Det ser ut til å være en harr. Det er godt det. Filmer? Ja, det er jo en filmer. Han tok der du sa han vaket. Hæ? Det var en ny lappen sin, det. Stor og fin her, ja.
Gratulerer, Kato. Takk skal du ha. Smil til kamera, da. Her var den, ja. Det vakkert. Vakker fisk. Oi. Ikke så flink å holde inn, heller. Ja da! Yes, da er vi hjemme etter en helt grei tur til Vorme. Det ble... jeg fikk en fin harr på 1,2 kilo. Jiggfisk, fiskekompisene knuste meg med en harr på 1,4 og en ørret på 2,3. Så alle tre tatt på mark. Så det var en nydelig dag, eller kveld da. Det ble 2,5 time i Vorme. Så den leverte tilgangs. Så får vi se hva som skjer videre utover. Så følg med. Vi er tilbake. Eller i hvert fall jeg.